Hei, og velkommen til Bertel Osten Sjarsborg. Jeg heter Ole Kristian, og I dag skal jeg presentere en ny brukbil vi har fått inn, en Kia Ceed. Dette her en Sportline-utgave, som I dag blir kalt for jubileum. Det en veldig, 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 veldig godt utstyrt bil. Og den har kun gått 200 mil. Så... Ja, dette jo som å se praktisk. Det nesten som en ny bil, da. Kia Ceed kommer også I stasjonsvogn, og det her kombiutgaven. De like store innvendig, så det en romslig bil. Og kombivarianten har faktisk 380 liters bagasjerom. Så den har et veldig stort bagasjerom. Det viktig å få med seg at dette en 135-hesters bensinmotor. Ikke de 100-hesterne, der får du litt med fart. Og ha et forbruk som fabrikken oppgir på blandet kjøring på 0,5. Bilen utstyrt med LED-lamper, du har mørke ruter, du har delskinn innvendig, du har cruisekontroll, fleksistyr av rattet, oppvarmet ratt, 4 elektriske vinduer, 6-trins manuell kasse, navigasjon, ryggekamera, parkeringssensorer, digitalt klima. Dette en veldig, veldig, veldig godt utstyrt bil. Kia Ceed et veldig, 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 veldig fornuftig kjøp. De god å kjøre, det god plass. Ikke minst en veldig lang fabriksgaranti på denne bilen. Denne bilen ble solgt ny her hos oss I juli 2014. Så det her har du garanti fram til juli 2021. Så kom innom oss. Vi tilbyr finansiering. Vi tar bil I innbytte. Vi har gode forsikringsavtaler. Så hvem vet, kanskje dette blir din nye bil.